Gå god, takk at jeg fyrir vi kunne vente oss til tøyen. Og særlig tar vi nå for inn av Matteus. Vi leser og hører nek om kongen, kongene, han som kom inn i lovmenneskene. Jeg tror det en veldig fremmedkjærrett å kunne stå framfor det. Stå framfor tronen tøyene. Og jeg takker deg for, og vi ønsker at se dere inn i år tøyt, og hoksaner og vilja tøyen vi okker mennesker. Og takker deg for at Jesus Kristus kom i hendene hjem. Takker deg for det som han taler i, og det som er taler om han frem og undan, og hvordan det vil virke vi okker mennesker, så han vil til spørsmål av lei. Hvordan alle døgn har gjort en utvei til å komme hjem til tøyen. Og til vi tog takksomme, til vi tog en mukt, at vi kommer framfor til, enda morgen. Og takker deg for at vi har høyde å komme sammen. Takker deg for at vi kunne åpne, bjøre inn og varspe ut og tale om årtort. Sykne løtene til dere og sykne knæinnslagene som høyrer. Vi tar en dør bare navn. Amen. Ja. Matteus. Jeg kommer ha 2 bibeltimer nå, og tar for å være så løsner at han fyrre være mer om Matteus evangelium. Hva det fra en bok, og kan man si hvor hun skriver, og hvordan hun skriver, og så gjør det. Den settende bibeltimer være hva det for ikke etter noen bråten, noen evnen i Matteus. Ta vid Matteus er første bok som er i Nya testamentet i Bibelen. Og hvis man ikke kjenner vel Bibelen, så er Bibelen ikke bare en bok, men hun er flere bøker. Bibelen kan man si sett sammen av Tveimon Paston, kallet for Gamle testamentet og Nya testamentet. Og til ekkelig imiske bøker som er i som bavon testamenten. Til søvelige bøker, skaldslige bøker og profetiske bøker som vi finner i Gamle testamentet. Og vi har nok sett vi alt. Og togjerskeiet som disse bøkene stretcher seg iver er lykka fra skapan heimsens og til lei er 430 4 Kristi føying. Nya testamentet som eisen hever imiske bøker, skjer ikke alt. De har søvelige bøker, de har brøv, og så har eisen profetiske bøker. Og til tog skal jeg stretche seg fra 0 og til ungen tog langer. Det som vi leser om i åpenbæringen. Så i midtelen her så begge testamentene. Her er et togjerskei på lei 400 år, 430 år lærer lei. Det er 400 år. Hver vi vil ikke lese om i Bibelene hva har hendt. Det er tøgn. Og vi kunne kanskje lese lykkes li opp i Malakias, i sørste bok i det Gamle testamentet, kapittel 4. Det sørste ørendene som vi leser her. Jeg kan ta godt teka ørende 4 eisene. Minnes lov Mosesar, tjenere Mons, henne i Horeb gav honom til alt Israel, begge lover og bo. Jeg sendte til Elias, profeten, Aren Daver Herrans, en store og øyelige kjemer. Han skal vente gjørst om fedrarna til bøtnene, og gjørst om bøtnene til fedrartarra, så jeg kom ikke slag landet ved bandet. Så her er det sørste som vi har sagt i Gamle testament. Og så er tøgn. Tøgn er 400 år,
Omlai, hvis vi råkner et atterlig til å være 30 år, en tøgn og nesten 13 atterlig. Og vi vet vel, tar vi lort etter tonleidje, vi vet vel, tar vi tidlig etter filmen, og i øren løsens rieskiften, at det er veldig godt å høre noe og sagt. Men hvis det alle den er sagt akkurat og hørst akkurat, og det larmer alle tøyene, så blir det, kan man si, det blir kanskje strev, man legger mest til det, men tar en tøgn kommer, frier, og ikke er sagt, så, og det er vært tala fram og undan, eller når det hent åren, så stekker man opp. Og så får det hente. Det kan godt være akkurat spennende, og nødspyrjan. Det tonelager så er det kanskje øle bulter og breg, og det fører spekelig ut, og så er det høyt, og så kommer den første tonen atter, og slær tonen an til hvordan leie for vi er. Og vi skulle suttja Matteus som den første tonen, som er slien, og det tonelagerstikkene som nå for vi er fram. Her var en lenge pausa, men nå kan man begynne rett. Man er ikke, man helter at det er 4 evangelier, Matteus, Markus og Lukas, og det er veldig sindre imest, men man mener at Markus er til evangeliet som er skrivet først. Men allikevel har man sett Matteus fremst i Nya Testament. Hvor har man så gjort det? Tek man alle evangeliene, så sier til Lukas som fra Løyve Jesar, Sinter Arna var føtter, og til han reis opp atter. Han døye og reis opp atter. Og alle evangeliene sier nøkkelund at det så med søvnene. Tror av dem kallar man for de synoptiske evangeliene, og det tror at de suttja, altså en optiker, det er her som vi fører at vi mangler briller eller vanlig sjån, til hvordan man ser. De suttja lukka som evangeliet, søvnene om Jesus på samme måte. De sier, de lujtjast eisen i forme, de har nekk luktnelser i, og nekker av de hendingene som de nevner er det som. Her så kommer Johannes, som ser hever en annan form, men allikevel snur det seg om det samme. Vi tar 4 evangelier, men det snur seg om det som i hendingene. Det snur seg om det samme evangeliet. Vi tar ikke 4 evangelier som så. Vi tar 4 frasagner av det samme evangeliet. Så kan man spørre, ok, hvor har man så 4 evangelier, eller 4 bøker, frasagner om akkurat det samme? Og det er ikke så løye. Man kan løse ting fra nekven imenskens søg. Og det gjør vi få. Tek du en bygning, du kan løse en bygning sånn det fra den imenskens 18, du kan løse et utkjønt utenfra, du kan løse den etter funksjonalitet innan, du kan løse om man lever hvordan trivnaren er og alt. Du kan løse et ting på nekven imenskens mater. Og så løser man Jesus på 4 imenskens mater. Tackar vi Matteus, så Matteus lyser Jesus som kongen. Og Matteus skriva til jødene. Vi så ikke da, tror at han brukar Gamla testament til i hotøk, det som har jødene til. Han tar som en kong, jo kvann kong, jo han kongen som han vant i Gamla testament. Han kongen som jødene vant i, og Messias. Tager vi Markus, så lyser han Jesus som tjener han. Og meira atla til hedningene. Han greier fra
de jødiske sidene og forklarer hvor det er så, og hvordan det virker og så videre. Og tenker vi til dem et vers i Marskos bare for å vise noe som månen. Vi kommer videre Matteus når mer. Marskos 12. Og under 45. Så sier han, «Til menneskesåneren heller ikke kommet at lete andre tjene seg, men at tjene og gjøre løsut som løser ikke alt for mange.» Så det var noe som høvesvinkling av Marskos. Jesus kom for å tjene. Og for å ta seg til heitninger og særlig til romverger. Lukas, han hin miskunnsamme frelseren. Han kommet inn for å frelse. Han kommet for at frelse han som bortevester. Han kommet og hjulpet dem for å frelse dem fatøk og dem utskottene, kvinnene som var, kan man si, ikke høyt virder ta. Og vi leser vid en vers i Lukas 19:12. Så leser vi her. Til menneskesåneren kommer å leide etter tog som fortapt og frelset til. Så det er litt som høvesvinkelen til Lukas. Og tenker vi Johannes, så vil Jesus sette fram som den evige såneren. Sånergods. Og det er til alle de kristne. Og her kan vi lese et vers i Johannes 20:31. Men her sier skriva, det er i årene, skriva for at de skulle tryggva at Jesus Kristus er Kristus, sånne Guds, og for at tid vi at tryggva han skulle ha lov i navn i hans herre. Så vi har 4 imenskar bøker som tåser om samme person, som i hendingar fra imenskar vinkel. Og vi får at fære inn i Matteus og hitja nærri etter tog. Tenker vi omstøvnar til Matteus, så det enda tøknen her på. Vi vet at Israel får utleggt, og tenker vi heimater ved Esra og Nehemias, og tar endreisa tempelet, og tar endreisa mur, og så enda lukka som togjærskeie vi gamla testamentet, og vi kommer til togjærskeie i Nødja testament. Og vi leser om Matteus, Markus, vi tar Matteus, Markus, Lukas, Johannes her på en, og vi suttja, kan man si, aramale i årene som vi tar når imenske hendingene til Jesus. Man kan hitje etter evangelien som man har heilt, og man kan sammanstilla hendingene fra ötlen evangelion for å få en samleie mynd av løvene til Jesus. Man kan eisne for inn og hitje etter hvordan til enstug evangelien har vysa parter av løvene til Jesus. Men det som tøytingar mye at vi kan skilja hva moneren fra her som vi kommer fra, det vil si Gamla testamentet og i Nødja testamentet. Og tenker vi et ivelit, så kunne vi tenke noen ting som kjenner til begge tøyerskeiene, at han har disse tøknene. Og her har vi at det som står vi 8 for følelsen godsmennene, var Esra, Nehemias og Malakias. Og det som vi leser om i Nødja testamentet, hva det begynner Johannes Døyperen og Jesus, som høvås som lærersvennerne i eisen vi her. Takk av heimsveldene som våre, så mynden cirka hentan, og det godt å heve, lukka som tar man for å lese i Bibelen, så godt å heve tojarlinjerna. Det är sådana små böcker, och tar det förskon. Tojarlinjerna finner du en sån här bok som grejer fra imenskon tojarskeien og kan man si i Bibelen. Dessa myndene av hos heimsvelden har flotse, de finner du i en liten bok som Bibelen Atlas. Så det är gott att eia sådana böcker och
kunna slå upp i dem. Vi såg att det översta mynten visar hur det persiska heimsväldet var lei år 400. Det vill säga att det är värre ta i Nya testamentet, det gamla testamentet ändar. Då har Israel varit härstig av persaren. Och det hände så en bröjting, kan man säga, mitt i tojarskajen och hver grikkar så kommer fram ett, eller inte peka, men hver grikkar så kommer fram ett och blev att råande i heimsväld. Och så vi kommer till Nya testamentet, då Jesus var fötter, så är det romvärjar som täcka, kan man säga, bäge österätter och sorätter, men eisne väster och norrätter. Och den romerska heimsväldet är räj. Och hette lukka som den sövliga sammanhängaren som Matteus är i. Till hebait. Så götar hava tjocken alla tog, eller tjocken långre tog, veri under omkron räj, omkron heimsvält. Det har varit, kan man säga, det har varit tickner. Det har varit rinta skatt till omkring kong som är längt bort. Och jötan har långst efter som god till att lova dem att ena först kan en konger komma och han ska ändra sig rytj. Han ska sätta rytj av stån. Och det skulle, kan man säga, han ska vara tickare konger, han ska vara en god konger, han ska göra det gott att tycka liva och i landen. Till slut för träler känner gnör. Så det är lika som dessa götarna har liv och har sett fram till och som dessa har vantat. Hitt jag vet efter, kan man säga, hur så var atrona över en skipaver, så var det inte några avvås när atronaliga bölkar. Vi hade ju så godsmännar, Esra, Nehemias, profeterna, i domar åren till. Men då vi kom in i Nya testamentet så har vi knappliga nekvar imenskar bölkar innanför jötiska atronaen. Du har skriftlärare, du har farsiare, du har sadukiare, och vi har herodingar, og du har en rå, et parlament, et jötisk rå, noe som løgtinget som er her, som tykker avgjør bestemmer. Så jeg atleier, jeg bruker nok snakke tog på å hitje etter, kan man si, hva som balken er oppe. Så Jesus var øyne og strøy vi disse her balkaner. Og vi vet at man bruker stadigvæk om farsier til, kan man si, at farsier til en hyklare, et land som sier at men lever ikke opp til det selv og så videre. Så det har vært interessant å lykkes med å se, ok, hva var det som disse balkaner stod og fire? Så vi bedre kunne skilje hvor Jesus kommer i tjekk ved til diskusjonen i seg, hvor han refset der, og så framvis. Og så det nægget vi, kan man si, målene som det. Det kommer ikke snakke vi nå, og så eisen lukket som hver og steg vi tilby, og det stadigvæk tempelet, men tempelet lukket som vi lagt, eller at det var bygd, ja, var lagt i øyetøy, for det var herleit, og så var det bygd opp etter, og medan Jesus, eller synder Jesus lever, så var føtter, så var det han vikka og bygd opp etter. Så tempelet hever imens tøyarskai, og tempelet stod i gjer, her tempelet i Jerusalem stod i gjer medan Jesus levde, og det var livet til at det ble kallet for Herodes tempel. Herodes var en konger i Israel, og vi skulle for å komme oss inn til han eisene. Og det avvarskan og leiklo som romverjar høtte i Israel, og i Jerusalem, og i, kan man si, Løyven og hendingen til Jesus. Teker man kan man si, byggnaden av Matteus evangelium, så er det nok så naturligt at man
at man tåsar kongen og alt det som er kongen å gjøre. Og til nekker måter å gjøre, kan man byta sunter til å suttje hvordan Matteus evangeliet er bygd opp. Men jeg hadde hette er godt, jeg hette fengarluga som hever høys på enge i evangeliene visser, at hette jeg snur om kongen som kommer. Og han kommer, og hvordan vil han mottidgen, og vi suttje han vil rekaver. Og 12 kapitler vil ha brukt opp av det. Og så, de neste kapitlene tar tås om hva er det som kongen lærte. Og hvordan var det han ville, eller hvordan tante han, og hvordan ville han at det skulle være tante i sin rydsen. Og vi så ikke eisen til at det som han rundt i å lære, og det som han rundt i å vise hvordan det skulle være tant, og hvordan han kom for å tjene, at det eisen vil reka. Og så jeg vidt at han vil dømter, en rettar vidger eller domsvidger, og at han vil krossfester. Og så leser vi i siste kapittel i 28 om at han sikrar, selv om det så derpåst ut, så sikrar han til han ryser opp, og han gjør på, han fer til himmels, men han gjør på til lærersvennen Kjasar. Og til det som her som vi er i det. Vi er under boven kongsens, vi som var svåre troskap til kongen, vi som har lagt oss under hans kongsvelte, vi som har tidlig måter honom sagt at ja, du er Kristus, du døy for okken, du er blevet konger i liv i okkara. Vi er jo i hans sørste kapitlen, at vi tar finnes på for honom, hvordan vi skulle leve liv okkara fremetter. Annars blir vel til å hitje etter en bok på en ekva måte. Man kan gå for inn og hitje etter, ok, hver var Jesus, hvordan feres han og hver levde han? Kan man si, hver var han i sin badendome? Og så feres han ekva rundt om i Galilea. Parsen der oppe. Galilea er her oppe. Så ikke det her iver han feres til Galilea, og så får han utenfor Galilea, om han til Decapolis her nere, og så synder om han til Betania her i måte, og Judea, og så til Jerusalem. Så Jesus, han, dette var lykka som økje han feres til ui. Og så kan man hitje etter, ok, hvordan var løyve i de norra parten av Israel og Galilea, og hvordan var det, kan man si, Estan for Jordan, og hvordan var det nere ved Judea. Rent, vi var ikke an det gjøte noen, tog han eisen hitje etter, og hver var hei velte eller reie, kan man si, myndelager, hver myndelager var det. De jødiske konganer, og de romerske guvernørene, eller guvernøren, hva var det her og så videre. Så det er ikke måter at hitja etter byggene en bok på, og det er ikke tilfell som man kan få seg hjelpe. Du finner tekninger som viser mer enn greinelige. Her er han som tykker bort opp etter løven til Jesus, og tullja i løven til Jesus hver han ferreist, og eisen sett hendingene inn i akkorslet. Og her så vi så, kan man si, det sørste tøyene til Jesus og hvordan han gikk fra Pontus til Pilatus i Jerusalem, hvordan han gikk fra vertigen i Orstagæren, og hvordan han ble leidt til høvdsprestene og så videre, og at enda han ble leidt ut av Golgata. Så her er nekve ampo, og nekve måter å hitje etter evangeliene på. Det var eisen til å få inn i her eisen tekning som viser kan man si, en løstre, eller hvordan løyve Jesus fører fram. Og man ser lukka som man hever beida profetiska som boleren i trænen, og så hever du greinene av imenske parten av løyvene kjålen, og så hever du fruktene som vi tøler noe som sier at hendingene er løyvene kjålen, og så er det samanstidlet vi
Så att nummereringen är här. Och så ser man, kan man säga, kvar evangeliet du läser dessa händingarna om. Så har man sammanställa och hukt ett liv i Jesus. Så evangelierna sammanlagt geva okkon en gåva mynd av liv i Jesus her. Han levde cirka i 33 år. Det var stort liv, og han började i sånne allmänne tjänste om lei 30 år alder. Så Jesus hei tro at halvt år om lei, hver han virka i allmänt og ferast i Israel. Og gjør det til underversen og tekjen som vi leser om i evangeliet. Og så kan man bruka det til okkon. Hver av okkon ligger om 30 år alder, og hvis vi nu hadde haft 3 år av virke i, hva hadde vi avrik og hva hadde vi gjort? For jeg kjenner ikke som var verst å skrive fyra bøker om. Det er så en spurning. Matteus sjálfur var en tottlare. Han hei et navn og æren som Levi. Til å lese dem i Lukas. Og han släppte i ødlen som den gamla løyve, og han får fylltja Jesus. Og tar som av granskan han jeg sier til at du sarsta atter i stolen av båsen. Matteus er neiver. Så tottlare man vel ved at, kan man säga, för böcker och kan man säga, och han tar väl att rockna och göra rockskap och så vidare, bruka sån i hotök och i evangelien som han har skrivit. Det som är tydning eisen tar man snackar om närhet att skriva. Hvis vi lycka hoppa helt åter till tojarlinjerna sen det här. Vi söker att Jesus var född här och han kan man säga dör här om lei 30 till tojar rockningen är sen skrivs ju Jesus var född och sen Arnold 4-5 år åren. Men Matteus evangeliet skriva menar man i år trusch halvfjärs här med och här allt är tro evangelien skriva i. Man får evangelien skriva i menar man. Så evangelien grejer från händingen. Det gott när det skriva här, men det grejer från händingen som är hämtar från Malunta. Så det är inte skriva samstående som det färd fram. Det har vi gjort näckbors ord att vita om hur skriva efter kvarjon. Man menar Markus är han som skriva först, och så har Matteus och Lukas brukt tillfär från Markus plus från några skrivliga källor, eller månliga källor som är nyskriva. Så till nästa år som vi gjort om det. Så här kan man gå för djupt i nu och kanna upp att mer. Men Matteus skriver tog att han vill präkva för göten att Kristus är hin lovaje Messias. Kristus är konkurren som skulle komma. Och Matteus, han är gerda nekv meira enn nekkar av hinnan evangelisten att han teker profetier ur Gamla testamentet och säger hikker, det är uppfyllt i Jesus Kristus. Detta blev sagt om Messias till suttjata till hent vid Jesus Kristus. Og til en grunden til at bogen selv börjar vi en 8-talv. Det for at kunne peka på at Jesus helt, kan man säga, selv er en skilter vi Abraham, men han sonur David. Han av kongeattene. Han hever rett til tronene, til konga velt. Og vi så ikke eisne at Matteus han jøt, og han brenner for det at jøtene skulle komme til trygg av Jesus Kristus, og trygg at han konger. Og Matteus han enda gjør flere enn trusferner fra Gamla testament. For at prekva at Jesus hin lova i Messias.
Og vi så ikke det ofte, man kunne tykke til vers kapittel 2 og ørende 5-6. Da Herodos kallar alle høvesprester og skriftlærere falskens og spyr hver og i tøyse vismenner koma til Herodos. Og han blir bensjen, så spyr han alle vis, eller kloke, eller høvespresterne og skriftlærere som burde kjent til skriftene og spyr hva Kristus var født. Og så sier der sverre av honom i Betlehem og i Judea, til så skriver vi profeten. Og så brukar Matteus ofta at til skriva av profeten. Og i vi trusfjørner. Og vi sånn at man kunne tidsi noen døme at Jesus skulle være født av en mål, som vi leser om i Jesajas 6. Nutje. Det er nutje årsaka. 14 det. Ja, tog skal nå Herren sjálfur gjeva til kontekjen, mått skal være vi baden og jeg son, og hun gjør honom navnet Immanuel. Og Maria gjør vi baden i hele andanen, og så løsner ble hatt av profeti oppfylt. Og i Mika leser vi om at han skulle være født i Betlehem, og i Hoseas leser vi om at han skulle komme atter i Egyptalandet, og i Jesajas nudje skulle han virka med hedningarna, og i Sakarias nudje leser vi om at han skulle roja Syrisryker inn i Jerusalem. Så løsner knyter Matteus, kan man si, til gamla testamentet sammen vi evangelien om Jesus, og sier, hikka hette kongs. Halt ja, det cirka det som jeg husker om rundan om bådsna og så videre, hvor hun skriver. For jeg vet ikke inn av disse balkene som Jesus var ofta og i struje vi några balkar. Vi fariseerar, vi sadukeerar, og der var jo struje vi han og rundt i at kan man fenga vi åren, spyra spurningar, vi ikke kunne sette en fastand, la si okkur som kunne klea han fyrir til myndelagarna. Og jeg får komme inn av fariseerar og sadukeerar, skriftlærere, herodingar og raje, og så lykka, hvis vi tar tog til å komme inn og bare lykka stort nevna hese romverske, eller konkane som var sett i Israel, og hvor var romversker senatorer i Øtjennom. Det var sånn at romverjer tar sette, der var hadde jo senatet og keiseren i Rom, og så sette der en guvernør, svære sikkert til amtmannen i gamle tøyer for Jon, men du hei eisen konkar, som var lokale konkar, jødiske konkar, som så rådde for borgen i Israel. Og der var setter av romverjon. Men så lasnar kan man säga helt där uppressar hon och jag falls och nere tog att här hade ju sin egna kong. Känna säkert luktnans skibaner för okkon där vi tar amtmannen med vi tar egna lukting och landstyre så vidare så jötan var under här styr eller stjärnar formen från romverjon. Och så hej då så här kan man säga atonarliga balkaner. Tar hade ju en myndelaga i falsken. Tar hade autoritet. Och Jesus var alltid ofta i strøyvitter, og avhaldende i strøyvitter. Sadukeer og farisier var eins av nøkken øtjon, og det var ena for at de funnet sammen, det var å få Jesus dømt han og krossfestet. Annars var det i strøyvitt hver annen. Tega vi sadukeerne, så var det her parter av iverstatene. Det var i de finere klassene i Israel. Og der så det i de tydningarmærkele embeatene. Der var høvesprester,
tar såg i senaten och tar hade majorlota i senaten. Tar var politiker, tar atsonarliga politiker. Israel var ju ett goda styre till så snar. Så senatet var avgörande. Hej då det var så snar i Israel kom in av det sajtene, men du hei en stor reform hver i Arra, av noen mannen tog i avgjør i hvordan årgods loven skulle tolkast, og i imeskon trætemalen. Her kan man si rajene kunne være større minne, alt etter hvordan står med så bygtene eller bøyene våre, men så hei du dette store raje, Sanhedrin, som var i Jerusalem, som var lukket som et iverrå, som kunne teka til sørste endelig avgjørende hvis man ikke fann det av det langt nere. Det er svært lokkere rattarskipan vi til vanlige ratten, og så er det landsratt og hakstaratt. Det er tannstullet til en noe trin og hinnen atter Sanhedrin, det hakstaraie, tog avgjør hver kunde døma kong, tog avgjør hvordan tempelet skulle bygges og videre. Her var det noen myndlag, visse autoriteter og myndlag som la i den imenske balkenen og i sånne ran. Saddukeerne gjør det alt for å holde fri ved romverger. Det var sambandsmenn, som man kan bruke. Det ville samstarv og alt være fri. Og det hadde vært mer politisk avhører enn atronarlige. Så tar vi lesa om Saddukeer, så skulle minnes til det at ville ha fri romverger, ville bodja seg under romverger, og det skulle genga vel. Det var rujtjer, det var pars EU-klassen og av det samme, så helst falske og ikke særligt om Saddukeer. Det er helt Saddukeer var, kan man säga, var høytlikvande, det var parter i fudgendanen, og det levde jeg lov som lydde ikke ved det vanlige folk å gjøre. Av det samme, så selv om Saddukeeren hadde valgt i Sanhedrin, Ranon, Meirloda, så bestemmer jeg det ikke. Du følte ikke helt vi fariseeren, så var det minnloda i Ranon. Så her er det noen sånne bølger og spenninger som er i middelen til som har vært atronarlige valgt. Saddukeerne var mer konservativer i tarra trygg, eller så snart så vi på lærerne. Saddukeerne, fariseerne, tar kanskje løtte noen ting at treat åregods. Toraen i loven, som var kommet til Moses i Givitamon. Det kom ut inn av siden, men hun ble tolka, og det løtte større dent av tolkningsene. Det gjør Saddukeerne ikke. Det er helt i at årgods for årgods, og særlig Mosebøkene. Men det Saddukeerne ikke troe, det tror ikke er god ved virken og i daglige løvene til heimen. God har sett noe gongt, og så var han ferdig av sted, og så kortet alt maskineriet bare. Det tror ikke på at man får røse opp fra en deie. Man døye så var det liot. Og det tror heller ikke på lov at man er deien. Og det tror heller ikke på andre verden, at det er ikke enklere et andre eller noe. Så det var rettelige verslige. Det var, vil jeg kalle kanskje sinde religiøse. Og det løtte slett ikke noe i Jesus, hva han gjør det og sier og troe, ikke før enn at det begynner jeg mest, for en ram begynner jeg mest, og her hender dere Jesus. Ta kommer Saddukeerne på og begynner, for hver er det Jesus som kommer og forstår at han frien som vi har her i Israel. Og det var først for at tar for saman parter vi fariseerne. Det var for å få Jesus vekk. Annars forsvunnet Saddukeerne om 18,5, da tempelet ble lagt i øye, og romverger, kan man si, det var trøttere av Israel og ødelen tog som var her.
Så tar blir lukka som borster ta, men det var til av Jesu døv og Jesu var struvet der. Takk vi farsierne, så var det farsierne mistatne, og det var øyelig ofte handelsmenn. Så tar hadde øyelig nek samband med den vanlige folket, hadde stor stol i Taimon, og av til at hadde den stolen, så fikk det nek å gå, eller avvarskan i tingene. Her tror vi at året gods, Mosebøkene var året gods, og tar gå ut og ta myndelige tekn, tar løyve som det, men samståndes til akkurat som det, vi leser Bibelene, vi trykker på det, og så for anker å utlegge det, og vi holder det til øyla vel og godt utlagt og forklare, så tenker man skrive det nye. Og til gjør man så vidt det meste av Bibelene, så enda nå har vi øyla nye skriva om hva Bibelen sier, og farsierne tar begynner jeg å legge større dent og det som er skriva, hvordan man har fortolket teksten. Så nå har du Bibelene, og alt det her som man har lagt ut og skriva og fortolket Bibelene, og dette er lykkes til tøtning som Bibelen. Og vi sørger det jo i fjallabretten hver Jesus ikke være. Det gamle har sagt da, her ja. Tid av hårsta sakver hina, altså 5:21, tid av hårsta sakver vi hina gamla, du måst ikke drepe, at han drep skal være sikker for domen, og man har sagt oppatter, og i 33, oppatter av ditt hårst er sagt, vi hina gamla, du må svare rengan ei, og så gjør det. Det var øyne negv, og i 34 tid av hårst er sagt, du skal elska nasta tøyen, og Jesus han kommer atter og sier, men jeg sier tikk. Der hadde lukka som lagt en tøytning i hva var sagt i året gods, og hadde utlagt det, men det var skreft, sier Jesus, det her jeg sier tykkon, hette nek annet enn ut. Så tar lødde nek større dent og det som er skriv. Ja. Men umodelig satt kjærene, så tror jeg er god av virken og daglig løven til åkken. Og tar tro at man reiser opp fra dem deie, tar tro på løv etter deie, og at man fikk en rettvis av løn eller revsing, alt etter hvordan man er i livet etter løvet, og tar tro at enkler og andre var til. Og Jesus var, som sagt, nek vi strøy vi hese parter. Det er helt så stor avverkan av folk. Og Jesus, han sa folket, og vi leser flere steder om at han tog hjertelige synd ut heim. Det er jo de våre som sier i ångan hyra hever. Og hetta, farsiere og sadkerer, våre skuld til å være hyrar til folkene. Men de gjør det ikke som rett vær. Så leser vi et eisen om skriftlærder. Det vil si sadkerer, farisier og skriftlærder. Og skriftlærder, det var det som var skjerkunner i skriften og som kopierer i skriftrutlene. Det vil si at det låser det som vi er, så kopierer jeg der pura neft i et nytt avrit. Det er så årsaken til at vi hele tiden har kan man si, bøyplene og i det. Til tog jeg skriftler til å kan man si, kopiere. Og tar gjør det nekve til her. Og øyla neft vi at kanna etter om det er rett kan man si, kopiere, telja bøkstaver, telja middelrom og telja alt. Og tar gjenger høyt på i kanna etter og granska om alt var i ordene mån til årgods, og tar var øyla strenger etter å tolka Bibelen.
Og tar lødde negv ting at treat åregods, så at til endan blev en bira tja falskene. Tar lødde eika birer av falskje, og Jesus sier vittar at tid fylgja dem ikkje sjálfur. Og tegar vi til dømes i fjallapredikene kapittel 5 og ørende 20, til jeg sier til dere, i ratthuset tykker ikke mætar i en ratthuset innan skriftlærdo og fariseerna, kommer dit alls ikke inn og rujtje himmelrujtj. Og hvis dit halta et la røyna dette nå i samme ratthuset som tar, så har det ånga avgångt til rujtje himmelrujtj. Så det var hardt sagt om fariseerna. Og tegar vi kapittel 23, og tegar fyrst ørende her, ta tala Jesus til folk og lærersvenner så innan sier, og ståle Moses her, sida henne skriftlærde og fariseerne. Her sida en høyere posisjon, så sier han, «Gjeri og halte tog alt ut av sida tikkun, men tætje ikkje etter verskon tarra. Tog der sida det vust, men gjera det ikkje. Her binda tunga byrar, ringar av bera, og leggja menneskjon til av heranar. Men sjálfur vilja der ikkje nema til vi ein finger. Og så køyrer han nyer etter at her vilja fegin sida overst til bors og veislenon, og hinnom fremstu sessenon i synagogenon, og vera helsar av torgenon, og kalla rabbi av menneskjon. Men tid skulle ikkje lata at de kalla rabbi, til ein mastar tikkara, og tid alle brører, og til ångan gjørende kalla feirtikkara, til ene feirtikkara, han som i himmelen. Så Jesus var, og her han kommet lengt, vi kom lengt ut og lov Jesus her, nå tar han for å revsa fariserende skriftlart. Han fordømmer derfor der hyklaroi. Endamålet, det opprunalige endamålet til fariserende var at kjenne årgods, å granska det, å bære det ujere, men tar var farner av lei. Og det som tar høyde skulle, det som tar skulde varveida, og det som tar skulde bære ujere, tar øyladde der, så vuts, eller øyladde der vi til praksis som tar høyde, finnes her nå. Skulle man være til det som heter Herodingar. Herodingar var eisen bølger som var i samfunnet. Det var politikere og en politiske flokker, og der stod i kongen og Herodos. Herodos var, kan man säga, Herodos var ikke, vi leser faktisk om 4 Herodosar i Matteus evangeliet og i hinne evangeliet. Det er ikke bare en, men det er Herodos sin store, og så fikk han 4 siner. Herodos rådde iver største parten av Israel, alt der, og så fikk han 4 siner, så bytte han valgte til de 4 siner. Og disse herodingene som vi leser om i skriftene, tar stola i Herodos i konsten. Og leser vi til, godt nok i vi kan tige Matteus kapittel 22 og 16. Eller 15. Ta for fariseerne og hilde ra om hvordan de kunne fenga han i år, de fenga Jesus i år. Så sendte de lærersvenner svinner til hans herra, sammen vi Herodingen, og lov til å sia, Mastare, vi vet at du er sannårer og lærer veggods og sannleika, og legger ångan noe, du gjørst ikke mannamon. Si, og om tog, hva helder du er løyvligt å lete skatt til keisaren eller ikke? Dette var en politisk flokker som kom inn og ville sette Jesus en spurning om sin politikk, og Jesus svarer dem. Han råkna i dem til å være falskjer, de ville ikke rydde gods vel, og tog var han strøyvitter. Skal jeg færre slutte av.
Herodes som sagt, han var en konkur i Israel. Han var faktisk en edomitter. Han var en etterkommare etter Esau, som la i strid ved jødene. Og tog var Herodes ikke særlig vel domter av følelsen. Han var ikke en ordentlig jød edomitter, og jøder var i strid for en annen. Han rønte å gjøre seg vel vi følte, han rønte å bygge tempelet og få det så ikke godt ut, rønte å lyfte for dem. Men han var en rævlig konger. Han var han som drev alle dronjabøttene i Rama. Vi holdt skrutt i Rama. Han fann det at disse vismennene hadde lumpan. Så får han ut og gav på, men nå skulle alle dronjabøtt drepast. Så mannen han fengt eller fikk drive Jesus av en. Han var en rævlig konger. Han drev en konekjassar og 2 av bøttene kjenner. Han drev sin egna son. Tog at han var bensje for hans til for å røyne å tenke valgte fra henne. Herodes han stod. Og han gav da vi kongarøyke til bøttene kjassar til for å drønsnar. Og vi leser så om Arkelaus i Matteus 2, 22, da Josef skal komme atter ur Egyptalandet, så tar han så får han til Galilea av bygg. Han får ikke atter til Betlehem. Og Arkelaus, han begynte så det var alltid å drepe 3000 framstående borgere. Han simpelthen utrot det. En annen sånn Herodes var Herodes Antipas, som vi leser om Matteus 14. Det var han som rådde da Jesus begynte at, kan man si, virka. Og det var han som Jesus var sendt til under rattarmalen, som enda vi krossfesting. Og hvis Herodes Antipas, han var spent på å søke Jesus, han ville søke noe til, men Jesus ville ikke si via. Det han var en rævlig konger. Og så var det Herodes Agrippa. Pontius Pilatus leser vi eisen om, som var parter av rattarmalen ved Jesus. Han ville ikke krossfeste Jesus. Pontius Pilatus var landspartahøvding, eller guvernører fra Rom. Og han har lukket som ikke hod til at lette Jesus krossfeste. Han rønte å gjøre jøtene møvelige. Han ble avhøret av konen i kjassar. Men det enda ikke vi at han bedre velge mittelen Jesus eller Barabbas. Og vi vet at leierne til jøtene fikk han å velge, fikk folk å velge Barabbas. Så tar vi Pilatus, så er det en sorgaleker. Han skikva i alle samviske til viks. Han har ringa samviske ut hos man gjør det. Han var god råd for konen i kjassar. Men han valgte å gjøre det som gagna i politiskt. Og i stedet for å gjøre det som var rett. Han tog ikke suttja sannleikan kjalt om sannleiken stod fram av fyren. Så at det var lukka som tar bølkaner som hadde avvarskan av Jesus og tjenesten kjønnen som var rundt om han. Achtertal var over Herodesene, så alltid det er liv. Men som sagt, Matteus, da fører dere inn i tjattene av de kristne løyvene og de kristne lærerne. Vi får vidtgjørs negv evner i Matteus, og til særlig skriva for vi skulle skilja at profetiene i Gamla testamentet, det som Gud skulle senda en lovet konge Messias, at det var fullført. Leserne som Matteus skriver til seg samme farsierne og sadikerne, skriftlærde, det var hans folk. De ville ikke ta mot honom. De var blind. Fyrt. Og hvis jøtene vant av Messias,
etter tar egnet treit. Tar hadde en mening om hvordan kongen skulle være, hvordan han skulle virke. Tar vil ikke ha en kong som skulle være eimjøkter, en kong som var dodja. Tar vil en kong som skulle sikre, og skulle løse der ur den romerske valten. Tar hadde sånne egne oppfattene av hvordan kongen skulle være. Spørningen er om vi, som sitter her i dag, om vi tar vår egne oppfattene av hvor Jesus er, hvor god er. Og vi er blind, ikke vil ha lusta, og vi sier av Jesus, ferdig bare borster. Det er ikke han som vi hadde vanta, eller så som vi hadde uimenda okkur. Det var det som jødene gjort, og det er det som Matteus lærer okkur, at Jesus og god, han er ikke alltid han som er vanta, eller så som vi uimenda okkur, men han er han som Gamla testamentet som god har lov å sende han konkurren som skriver liv.